Når jeg skulle søke videregående, så visste jeg at jeg etter videregående hadde lyst til å studere videre på et ingeniøryrke. Og jeg visste at jeg var veldig glad i matte og naturfag, men da spesielt den veldig tekniske biten. Og jeg var også litt lei av å bare ha teoretiske fag på skolen, så jeg hadde lyst til å holde på med et eller annet. Og ved å oppdage denne linjen her fikk jeg både realfagskompetansen som jeg trengte for å kunne studere rett videre, men jeg fikk også noen fagkombinasjoner som jeg ikke ville kunne fått på vanlig studiespesialisering, hvor jeg kunne fått holde på litt praktisk, med litt praktiske fag i da elektrofagene, men også kunne ha en god del teoretiske fag i form av realfag. Eneste ulempen da var at jeg visste at jeg låste meg veldig på valgene av fag, og jeg ville ikke kunne studere i samfunnslige fag eller språk, men jeg var såpass sikker på at det var dette jeg ville, at jeg tenkte det var det verdt det, og ikke kunne og låse seg såpass mye da. Elektrofag med studiekompetanse er lagt opp for de som ønsker å studere videre rett etter videregående, så de har et mye større fokus på realfag, da spesielt matematikk og fysikk, ettersom at mange som går på denne linjen her har da et ønske om å studere videre innen i hvert fall de fleste tenker av ingeniøryrker, hvor det da kreves at du er flink i matte og fysikk. Mens på vanlige elektrofag så er det mer for de som kanskje ønsker å bli elektriker og bli yrkesfagsarbeider, og da går ut til lærer etter videregående og tar fagbrev og da kunne jobbe videre fra det. Her har vi da et system som er blitt laget for å korrigere temperaturforskjeller. Det da dette systemet er blitt laget for å gjøre er at hvis den ene temperatursensoren vi har blir for varm i forhold til den andre, så vil en vifte starte. Så vi kan se da her at hvis vi da begynner å varme opp den ene temperatursensoren, så vil etter hvert når temperaturen blir høy nok, viften starte og begynne å kjøle ned temperaturen igjen. Dette er da bare en simulering av et større system som kanskje kunne bli brukt under i en fabrikk, hvor du da ønsker å ha stabile temperaturer. Koden her er da skrevet av en elev, og elektronikken er også koblet opp av en elev. Med denne linjen her så får du spesiell studiekompetanse, noe som betyr at du både har tatt alle fag du trenger for å få studiekompetanse, på samme måte som du ville tatt på vanlig studiespesialisering, og du får også ekstra fag som av de realfagene, som i det her da gjør at du har noen ekstra fag som du kan studere videre på enkelte linjer, som vil kreve at du har hatt realfag. På vanlig påbygg så får du bare generell studiekompetanse, og det betyr at du har akkurat de fagene du må for å få studiekompetanse, men ikke noe mer. Og du gjør at du kan studere videre på ganske mange linjer, men akkurat de veldig spesifikke linjene som krever realfag blir da ikke mulig. Dere vet at koordinater, nå holder vi ikke PC-en, oppviser flere formater, og vi skal nå lære å konvertere mellom dette litt kanskje eldre formatet med grader, minutter og sekunder til desimalgrader. Dette her med minutter og sekunder, ikke sant? Her er det bokstaver, og det er tøddler og dobbelttøddler og gradtegn. Og vi kan liksom ikke gange et gradtegn med to, så dette er lite bruksvennlig i for eksempel et regneark. Men vi skal nå ta også bruke et regneark for å konvertere det til der, og da må vi gjøre et par triks. I første klasse så er det veldig likt som vanlig elektrofag, med eneste unntak at vi har vanskeligere matte og mer fokus på matteundervisningen, men ellers er det svært likt. Når det kommer til andre klasse så har vi da mer vanlige studieforbundne fag, men vi har da fordypning i dataelektronikk og har derfor de samme fagene som om man har gått elektrofag og så valgt dataelektronikk. Og da lærer vi mye om teori da, rundt elektronikk og alt fra hvordan mobilladeren din er bygd opp til hvordan internett fungerer, til hvordan enkelkomponenter i elektronikken fungerer og får mye teori rundt det. I tredje klasse vil vi ikke ha noe særlig elektrofag i det hele tatt, da har vi bare allmennfag, så det er bare da første og andre klasse vi får hatt det.
Fordelene her er det kommer mest som skal studere videre. Du har fått en del praktisk kunnskap som er veldig grei å ha i jobbmarkedet videre hvis du tenker å studere som ingeniør. Men også når du skal studere så har du vært innom ganske mange temaer hvis du da velger å studere noe tilsvarende videre. Og det er mange tidligere studenter som har, elever som har sagt at det har vært en fordel å ha vært innom en del av temaene når du begynner, slik at du ikke du får det mindre å fokusere på i starten av studieåret. Jep, for å få til dette her, så må vi klare å plukke ut de tallene inni her. Det gjør vi ved en funksjon som heter tekst og kolonner. Da får vi ut disse tallene, og så skal vi dele på 60, dele på 3600, og så får vi de koordinatene der. Og da lurer jeg på, hvem vet hvor vi egentlig er den her? Kan dere finne ut av det? Gå og bruk Google Earth, slå inn i koordinatene og se hvor vi er. Jeg planlegger å studere videre på et ingeniørstudium. Da tenker jeg personlig å ta et sivilingeniørstudium. Innen da det jeg tenker da enten elektronikk eller programmering. Det har jeg ikke helt bestemt meg for, men det finner jeg nok ut av. Det er også mulig for de som vil å ta fagbrevet i dataelektronikk, men det er svært få som gjør, ettersom det er svært tungvint å skaffe en lærlingplass etter som du har allerede hatt de 3 årene som du har krav på, så du må selv finne en lærlingplass, og det kan være vanskelig ettersom at de som går vanlig dataelektronikk vil bli prioritert overfor deg. Denne linjen passer for de som behersker matte godt, og de som er interessert i tekniske fag, da spesielt elektronikk og data og slike ting. Og passer også veldig godt for de som kanskje har lyst til å få litt praktisk arbeid inn i hverdagen, kanskje litt lei etter såpass mange år med vanlig skolegang, men som likevel har lyst til å få studiekompetansen de trenger for å kunne studere videre.